Når KS inviterer til læringsnettverk, så er det fordi at vi har gode erfaringer å bruke læringsnettverk som en metode i forhold til kvalitetsforbedring. Og vi kjenner til hvordan det er å jobbe i en kommune, hvordan det er å ha en travel hverdag, og hvordan det da er å drive kvalitetsforbedring på tjenestene. Så det å komme til et læringsnettverk og få gode ideer, innspill, lytte til faglige temaer og samtidig jobbe med egne utfordringer i kommunen, gjør at det letter arbeidet i egen kommune. Og dette læringsnettverket handler jo om samhandling mellom kommuner og helseforetak, men også innad i egen kommune. Og samhandling er krevende, så det å komme hit og dele erfaringer og se hverandres muligheter er til ekstra inspirasjon for de som kommer hit.